Fortell deg at du kommer ikke inn i himmelen med juks og fanteri. Se og grav igjen dette hullet så ingen faller ned i og slår seg ihjel. Ja, slipp meg inn på normal måte, så skal jeg kutte ut med sånne småtriks for å lure meg inn. Du holder opp med denne gravingen øyeblikkelig. Jeg advarer deg. Du bare ødelegger for deg selv med disse dårlige påfunnene dine. Ja, du trekker bare fra mine dårlige sider, og jeg har gode sider også. Jeg har vært med speideren. En dag? Da følte jeg så umulig at du ble utvist for godt. Ja, ja, men jeg fortsatte å gjøre gode gjerninger. Besøkte gammel mann på sykehus. Ja, og hvem var skyldig at den gamle mannen kom på sykehus? Ja, han skulle ikke gått ut i gaten. Du skulle aldri ha syklet uten å holde i styret. Han burde sett at jeg kom. Han var jo blind, stakkar. Han burde ha hørt at jeg kom. Han hadde ørevermere. Du liker ikke meg, du. Ikke noe særlig. Men du vil ikke at jeg skal komme inn der? Helst ikke. Da skal jeg øyeblikkelig forlange å få snakke med den norske ambassadøren her inne. Hva? Helle Olav. Ja, si til han at det står en landsmann av ham i perleporten som blir trakassert på det grusomste. Nå kommer du med denne kravmentaliteten din igjen. Det er jo bare bråk og ufred med deg. Det er ikke sant. Jeg har vel gjort noe for å skape fred på jorden. Tvert imot. Du har gjort ditt for å forsøke å ødelegge jorden en gang, du. Har du glemt det? Du, vil du ha cornflakes eller gylne havrenøtter? Cornflakes. Dette er blank løgn. Helt uansvarlig. Skal vi bruke hva min har sett på oss? Se her. Dette er rett og slett forvrengning av fakta. Med eller uten? Med eller uten hva da? Sukker. Sukker? Ja. Og hva da? Skal du begynne med sukker på cornflakes nå? Det er jo sånn cornflakes med sukker. Skal du begynne å sukkere sukker nå? Helt på styr, det. Du behøver ikke å bli så irritert på meg. Jeg har vel ikke skrivet det der? Nei, men det er så dumt skrive at det kunne du rett ha gjort. Hva si noe sånt til moderen sin? Hvorfor leser du avisen i det hele tatt da når du blir så antrett? Mm. Nå som vi skal kose vårt alle tingen. Ja. Mm. Noen i dette huset må jo følge med litt grann hva som skjer i verdenspolitikken. Du bare sitter her og gomler knekkebrød. Alt du er opptatt av, du er opptatt av. Du skjønner jo ikke noe av utenrikspolitikk. Det du er opptatt av, det er... Skal du ha cornflakes eller gylden havrenøtter? Skal du ha bringbærskyltetøy eller jordbærskyltetøy? Seirer kjærligheten i ukebladene, eller hva er det for noe? Det sitter du og rører i, mens verden befinner seg på vulkanens bunn. Åh, er det samme hver eneste morgen? Du sitter her og klager og syter og brommer og står i for det som står i avisen. Men du gjør ikke noe med det du eller da, vet du? Nei, det er ikke det det er snakk om. Det er snakk om her at noen må observere og følge med og trekke konklusjoner. Hva så da? Ja, hva så? Det er noe som bryr seg om hva du mener, du. Hadde Brezhnev kommet inn døra der nå? Nei, jeg kommer ikke inn der. Du er dum. Hvis han hadde kommet inn døra der nå, vet du hva jeg har sagt til da? Jeg har sagt, hei Brezhnev, hei kamerat, hadde jeg sagt. Sett deg ned, ta en kopp kaffe eller te eller samovar eller hva de drikker borti der. Ja, ja, vi kunne tatt en skarpe nå, vi er sånn vitne. Skulle vi sitte her og kose oss? Så jeg skulle tatt meg fem... Du kunne bare bakt noen vafler og sånn litt moro og så. Så kunne vi sitte her over en kopp kaffe eller te og sånt nå. Det skulle tatt meg 5 minutter å løse hele verdens greia om han er i Brezhnev. Ja? Så det er statsminister, president og sånn, det er bare idioter, den vet jeg. Bare du som har greie på det, vet du. Ja, 10 minutter da. Åh, det der snakket ditt går med sånn på nervene at du... Hvis du er liksom så urolig for denne verdenssituasjonen, hvorfor gjør du ikke noe med det? Jeg kan vel gjøre noe med det, jeg. Ja, så gjør noe med det, da. Ja, vi kunne godt gjort noe med det, jeg. Men ikke sitt vei der og tygg, men gjør noe med det, da! Usch! Telefon. Stilling av samtale innenlands til utlandet. 091 Norden, Albania, Algeri, Jugoslavia, Marokko, Romania,
Sovjetunionen, Spania og Ungarn. 092. Hallo? 092, hvilket nummer ringer de fra? Det er fra Oslo 447718. Og hvem eier telefonen? Det er jeg. Hva er navnet deres? På telefonen står det L.M. Eriksson. Hvem er det som ringer? Dette er Fleksnes. Lagerleder Fleksnes. Og de skal til? Lageringeniør Fleksnes. Fleksnes, og de skal til? Jeg skal til... jeg skal ha en samtale til Moskva. Og hvilket nummer skal de ha i Moskva? Jeg skal ha nummer... Slushna, dranje, stakanje... Nei, du, jeg skal si deg en ting, at jeg har ikke akkurat her nummeret på han jeg skal ringe til, skjønner du? Men for å si det på den måten, så tror jeg du vet hvem det er på sentralbordet i Moskva. Hva? Leonid Brezhnev. Bramtek Brezhnev, kom igjen nå, Bjørgen. Et øyeblikk her, da. Ja. Hello? Hello? Hello, Moscow. Hello, Moscow. This is the vote of Norwegian jury. Hello. Sweden. Sweden, 5 points. Hello, Moscow. Yes. 5 points. This is the personal call for Mr. Brezhnev. Yes. Yes. Oslo. Ja. Si at jeg er vanlig norsk arbeider. Vær veldig vanlig, Kjæra. Kutt ut vanlig, si bare arbeider. Yes. From a man called Fleksnes. Yes, that's me. Yes. I am a lager leader. I see. Yes, I see. When will he be back? One moment, please. Hallo her, Fleksnes. Ja, I'm here. Ja, hallo her. Brezhnev er ikke til stede. Er det noen andre de vil snakke med? Ja, sett meg over til Lenin, da. Ja. Jeg har Moskva på tråden her. Er det noen andre de kan snakke med når Brezhnev ikke er til stede? Nei, det er ikke det, skjønner jeg. Jeg må ha selve toppen for å få avgjort dette greiene her. Peace and love. Peace and love, yes. Yes, yes. Yes? Hello? Yes? Yes. Oh. Yes, thank you. Yes. Hva sa du nå? Goodbye. Thank you very much. Oh, don't mention it. Hallo? Hvordan du hører her, Fleksnes? Ja. Det viser seg nemlig det at Brezhnev bruker å ta sånne samtaler med helt vanlige folk. Hva var det jeg sa med? Ja, Brezhnev vil snakke med dem, her, Fleksnes. Ja, er det så rart da? Det er jo fantastisk. Ja. Det er jo helt utrolig. Men nå skal du høre her. Ja. Brezhnev er i et viktig møte, men om med en gang møtet er over, så kommer han til å ringe dem tilbake. Ja, så jeg skal bare sitte ved telefon? Ja, de må ikke ringe ut eller la samtalen komme inn. Brezhnev ringer. Hold dem i nærheten av telefonen, Fleksnes, så skal jeg personlig ta meg av dette her. Hjertelig takk. Adjø, herr Fleksnes. Brezhnev ringer. Oi, oi, oi. Brezhnev ringer. Norway, 12 points. Hallo? Jeg er det redaksjonen Aftenposten. Ja, det gjelder tips. 10.000 kroners tips. 1.000 kroner, ja. Ja, nå skal vi høre her. Du skjønner, jeg jobber på Televerket. Men i all verden fikk jeg det låst døra! Ikke bråk! Ikke forstyrr meg! Er det ikke livet kommer der inne? Lukk opp døra da! Ikke mas! Men er det hold? Ikke lukk opp døra med en gang! Hva er det du holder på med her inne? Hva? Jeg har gjort noe med det. Gjort noe med det? Jeg har gjort noe med det. Ja, hva er det du har gjort? Hvis du kan høre etter, så sier jeg at jeg har gjort noe med det. Ja, jeg hører det, men hva er det du har gjort? Jeg har gjort noe med det. Jeg har ringt Brezhnev. Ringt Brezhnev? Og det. Hva tror du den telefonregningen kommer på? Her gjør jeg en vanlig norsk arbeider. En innsats for å redde verdensfreden. Og hva er det du tenker på?
Hva er det du din fantasi tilsier? Jo da, hva blir telefonregningen som ikke kommer før om 2 måneder og som vi aldri betaler før i 3. måneden? Det er det. Hvis jeg ikke hadde gjort det, kanskje verden hadde gått under. Hadde ikke kommet deg telefonregning engang. Er du sikker på det at det hjelper å ringe til Brezhnev da? Ja. Kjenner jeg det rett, har bare gjort vondt verre. Du, nå er han sikkert blitt så ergerlig at han slipper bomber og raketter nedover vårt. Det gjør han ikke. Jeg vet akkurat hvordan du er i telefon. Du er så fæl at det. Det er ikke det. Jeg har gått telefonkulturkurs på jobben. Jeg, god dag, god dag. Sant der, jeg har ikke skjedd noe skade der. Jeg har ikke blitt sagt det, jeg, men jeg har hørt mange jeg som har klaget over hvordan du er i telefon. Du er så nebbetate. Hvem har sagt det? Når mamma ringer, for eksempel, da er du nebbete da. Ja, bestemor, ja, det er jo noe helt annet. Det er jo ikke jeg som er nebbete, det er hun som er nebbete. Hun er bare et eneste nebb, hele dama. Oi, hva er klokka nå? Du, klærne mine ligger på badeværelset, og så ta dem inn her med en gang. Og hva så da? Og hva så da? Ja. Klærne ligger på badeværelset, gå og hent dem! Hallo, Brezhnev. God dag, herr Brezhnev. Her er jeg, der er du. Jo, det sier jeg, det kanskje han kjenner igjen, jeg sier sånn. Kamerat Brezhnev, her kommer vi! Du. Hvis jeg blir invitert til middag i Kreml, så skal ikke du få være med til Russland en gang. Kan du sitte her? Takk for gaven fra slumsøstrene. Oi. Hva er det man sier til en statsminister? Kjære, kjære Brezhnev, verden er så stor. Vi med ønske om bra helse. Han har jo prostata, eller noe sånt. Det skjer jeg. Vi norske arbeidere prostaterer med deg. Vi er alle i samme båt. Tenk på Titanic. Eller danskebåten, det går jo. Tenk på dansk. Nei, det er, så holder det en sånn. Ja da, det låter det. Det var det. Det var ikke det om. Nydelig tale. Der får Brezhnev noe å tenke på, ja. Det der blir nok, får seg lite støkk. Dette kommer til å rense luften ut av den internasjonalt spente atmosfære. Jeg er helt sikker på at han blir imponert. Jeg er imponert selv, jeg. Hun! Med hilse fra en vanlig norsk arbeider. Ja, hallo? Hallo? Bestemor? Du, moderen? Ja, vær stille, mor. Ja. Moderen kommer her, det er bestemor. Heksa. Du har vel vært nebbete mot deg igjen nå? Det har jeg ikke vært det. Hallo, mamma. Hvordan går det med ryggen din? Ja, vel. Har du hørt det alt? Men hvordan hadde hun fått greie på da? Fru Pelsen? Å ja, han er jo noe innen televerket, han, ja. Du, verden så fort det sprer seg. Du, mamma, nå vet vi snart hele Oslo om det nå. Ja, jeg skal si til det, mamma. Du, jeg skal si til det, ja. Ja, da, mamma, jeg skal si til det. Jeg har ikke det. Nå har du stelt i stand nå. Nå vet snart halve Oslo om det. Jeg tør ikke vise meg utenfor døra, jeg nå. Alle kommer til å stirre på meg og peke, og så kommer de til å si «Der går moderen til han som ringte til Brezhnev!»
Det spiller vel ikke noen rolle, det? Nei, det spiller kanskje ikke noen rolle for deg. Det er meg de kommer til å grane på, da, vet du. Det er meg de kommer til å synes synd på. Der går stakkars fru Fleksnes, kommer de til å si. Det klikket helt på sønnen hennes. Ta det litt med ro og se på det, Sanne. Det er ikke klikket for meg. Alt jeg har gjort er at jeg har prøvd å gjøre noe på freden. Jeg har ringt til Brezhnev. Ring til Brezhnev? Det er vel ikke noe normalt vanlig menneske som ringer til Brezhnev? Hvem tror du at du er da? Hvem vet du jeg er? Jeg får lov til minne om en ting. Så oppmuntret du han til å ringe hit, jeg tror. Ja, men jeg har vel bare ringt til han der. Det ringer på døra. Det ringer på døra! Helt på styr her. Kjære Fleksnes, kan jeg gjøre Larsen til Aftenposten? Hva skal du det? Jeg har bare kommet inn. Er Fleksnes hjemme? Ja, da, det er deg da. Vi er alle på danskebåten. Oi. Unnskyld at du ser ut på meg, spiller ingen rolle. Det er Eva Larsen til Aftenposten. Har vi ikke betalt abonnementen i det? Det er hun som skal styre med det, skjønner du. Jeg er journalist, det. Journalist? Ja, det er derfor jeg er her. Og for oss nå er her. Tusen takk. Du er vel spent nå, Fleksnes? Du har vel tenkt på hva du skal si når Brezhnev ringer? Vel, når det gjelder innholdet av samtalen som skal foregå, så synes jeg ikke det er riktig på dette stadium å røpe hva samtalen i detalj kommer til å gå ut. Jeg synes dette er et rimelig krav, at jeg her er alene med det opplegget jeg har for denne fredsmisjonen. Og jeg er også sikker på at pressen nok vil respektere dette og forstå det. Har du tidligere vært aktiv innen internasjonalt fredsarbeidet? Aktiv og aktiv, det er jo minst to forskjellige ting, det. Jeg har vel kanskje mer konsentrert meg om å arbeide på det nordiske plan. Peace through sport, som jeg kaller det. Det har da gått mer på. Vi hadde for eksempel en kamp, bedriften som jeg er på, Jansen. Vi hadde en kamp nå i fjor mot Uddevalla. Altså, det var en bedrift i Uddevalla. Uddevalla TK og sønn. Var det i forbindelse med fredsarbeidet? Det kan du godt si, for jeg var linjemann. Det var nordisk, men på det internasjonale plan... Der er jeg redd jeg ikke har gjort nok. Ja. Ja, altså, jeg har gjort noe der på fredssektoren også. Jeg har jo... I 1972 slo jeg ned en tysker på Kanarøyene. Som er... Har du noe tro på at en lille mann kan påvirke storpolitikken? Og nei, sånn lille... Du mener sånn, altså, den vanlige mann? Ja. Ja, den vanlige kan gjøre mye. Ja. Jeg vil si det slik. Det er lett i dag å rope halleluja, men å gjøre det. Skriv det. Hvordan begynte det hele? Med cornflakes. Det er fru Fleksnes. Gjør noe med det. Fleksnes! Vi, Jansen og sønn, er stolte av deg. Med det samme jeg hørte det, så sa jeg til meg selv, nå må du bort og gratulere. Ja, dette er en av de beste medarbeiderne vi har i firmaet. En mann som jeg har hatt et godt øye til lenge. En mann med initiativ. Ja, ja. Takk, takk. Ja, så Fleksnes. Ja, hva har du så tenkt? Nei, vær så god og sitt. Takk, takk, takk. Hva har du så tenkt å si til Brezhnev da? Vi er alle i samme danske båt. Nei. Altså, det er mer med fredssituasjonen. Ja, vet du hva du skal gjøre? Nei. Dette er den perfekte anledning til et fremstøt for et bedre handelssamkvem mellom øst og vest. Ja, men ikke sant? Er det en glimrende anledning? Ja, nå hadde jeg mer tenkt å snakke om fred og sånn. Neida. Peace and love. Ja, altså, forretninger er det viktigste. Og vi, Jansen og sønn, stiller jo opp en eneste gang. Vi er beredt til å gi nasjonen et eksempel til efterfølgelse. Fortell han om Jansens mustasj på engelsk og forklaringer. Glem ikke våre andre forhold. Nei, du. Menneske og fred og menneske og fred og fred. Moder! Hold! Ja, ikke mas! Rikstelefon Blokstad! Mamma, vær så snill og ikke ring meg nå. Du skjønner ikke, Brezhnev kan komme hvert øyeblikk av nå. Men jeg skal ringe deg siden, ja, mamma. Vær så snill. Det er aldri fint med deg, bare arme. Du er ikke sant. Hva
Vet du, det er eldre mennesker, de har ikke noe greie på dette her, skjønner jeg ikke, jeg kunne få det. Jeg må bare se hvordan det går med kaffen, jeg. Ja. Sognepresten er her også! Jeg forstyrrer vel ikke. Døren sto på klem. Og de er... Ja, det er Eva Larsen fra Aftenposten. Åh, gleder meg, gleder meg. Disponent Jansen er Jansen og sønn. Åh, gleder meg, meget. Gleder meg. Og de er herr Fleksnes. For en velsignet stund for oss alle. Ja, hvis han bare bevet å benytte seg av den. Jeg er selvfølgelig klar over at han kanskje ikke er en ivrig kirkegjenger akkurat. Nei, det er rykter om det. Åh, nei, han lever... Han lever nok i det dypeste mørke og i avmakt. Avmakt? Så et ord eller to som kan lede ham mot lyset og håpet er sikkert på sin plass. Og de, herr Fleksnes, kunne sikkert under samtalen flette inn sånn helt ubemerket et ord eller to som sikkert ikke ville falle på stengrunn. Nei. Det var at det var litt vanskelig for å ha så mye. Jeg synes dette er så passende. Det er et sitat fra Esaias. Det der, han vendte kappen etter vinden mot skolen, var han hjelpsom, skal jeg si det? Mikhail Borisovich. Ja, takk. Vi er her fra sovjetiske ambassade for å hjelpe den i samtale. Som ambassaden i Sovjetambassaden? Da. Jeg har et problem, se her nå. Hva sier man til Brezhnev? Skal jeg si, hallo, kamerat Brezhnev? Takk, vi er takk, men du går ikke at dom. Dagsrevyen er her! Ja, du har vel rett av det, Brezhnev. Ja, se på nå. Du skal på Dagsrevyen nå. Jeg vil ikke på Dagsrevyen! Kan vi få klappen? Fleksnes, ja. Nå tinget du den samtalen til Brezhnev. Det var, vi satt ved frokostbordet og så sa moderen, gjør noe med det, altså det var verdensfreden og situasjonen i den internasjonale atmosfæren. Ta telefon straks. Det kan være han. Ja, det kan være det. Med ønske om en fredelig... Topple fustasje penis. Det er Nico Esaias. Miru Krushba, gjerstå narode min. Fredsengel? Nei, ja. Da, ja. Hallo? Bestemor. Babushka. Fleksnes, ta nå og ring opp telefonsentralen og hør hva det blir av den samtalen. Det tror jeg er lurt, for at det nå har vært så lenge venting. At det er grenser også. Beklager at vi må vente, men han har blitt taget ut på skinka, han Brezhnev. Hallo, ja? Hallo? Er det... Ja, det er deg, ja. Hallo, Nordlandstrompet. Basunen fra Tromsø. Du! Nå skal du høre her at det er Fleksnes igjen. Jeg sitter her og venter, og alt jeg får er bestemor som sitter og bråker her. Jeg prøvde å holde henne unna. Jeg har ikke hatt andre samtaler, jeg er kun bestemor. Jeg hadde person to person, vet du, til Brezhnev. Det var jo du som hadde den. Ja da. Ja da. Nei, jeg har ikke fått noen Brezhnev-samtale her, jeg. Nei, da, jeg kan da mitt eget telefonnummer, ikke sant? 44-77-18, det er helt greit. Kommet inn her. Brezhnev. Men han har ikke ringt, jeg er jo vidne, jeg har jo presten og allting som står her. Det er ikke kommet noe Brezhnev her. Hvilken dame? Har? Når skjer det, er det at den kobler, i det jeg legger på, så kan den koble inn på den abonnenten jeg bryter? Har han snakket med bestemor? Åh, hellige jul. Var det tolk der også? 12 perioder utskjelling. Og bestemor.
Oi, oi, oi! Du, gå i dekning øyeblikkelig! Da er det skjedd uopprettelig skade. Tredje verdenskrig! Kom igjen! Hallo, alle! Ut av... Ja, der ser du. Ja, det er ikke min feil. Det er din feil som lot mormor leve så lenge at hun ble gammel og rød. Det er vel typisk når noe går galt der nede på jorden, så skal dere alltid skylde på oss her oppe. Ja, typisk. Det er å bare dra fram sånne historier som det der. Jeg kan si at det gikk bra til slutt, det der. Og det er glemt det nå. Glemt, hvor du tror du? Ja, ja, det er kanskje glemt der nede, men her oppe er det ikke glemt.